I see. You're quite something, youngster. I like how you and your Pokemon earned the win by working as one. That's what makes you so strong. Ah ha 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 ha. I think that you can go as far as you want. Alright, nå tar vi heal her litt igjen. Tror vi trenger å bruke noe mer kraftig enn en super potion. Jeg har ikke lite... Jeg kan fylle opp litt sånn PP-moves og sånt, og når... Før jeg skal slåss mot Elite 4, eller mot Cynthia. Neste trener virker som er en... kanskje jeg skal ta og fylle opp litt surf da, for det er ganske mange flamme-pokémon vi skal slåss mot nå. Han er Fire-type 3. Det er han der som vi møtte på tidligere, Flint. Vi møtte på han før vi skulle slå 8. gym, vel? Det er Sunny Shore City. Vi møtte han før vi kom dit, tror jeg. Jeg har et bær som skal fylle opp PP-greiene. Vi ser hvilken var det, ja. Finne et eller annet sted hvor det står PP. Vent da, hva? This barrier will lessen the damage taken from one super effective. Ja, den, kanskje jeg skal gi den til Drasil, da. For jeg tror kanskje at Drasilen til... Garchompen til Cynthia er litt kraftigere enn min, så da er det jo greit å... Kommer til å bruke Outrage. Vet du hva, jeg tror kanskje jeg skal gi en sånn... Skal vi vente? Vet du hva vi gir nå? Jeg tror faktisk vi gjør det. For jeg tror den hennes er raskere, og den er kanskje sterkere, men da har vi... Da får vi ned den der Outrage-en muligens. Ja... Eller skal jeg ha den andre? Nei, jeg tror vi går for den der dame stemme med meg. Men vi er frem og tilbake. Skal vi se, var det den het for meg? Dragon, var det Dragon Claw eller et eller annet? Hva var det den het? Dragon Fang? Jeg tror vi tar den i stedet, ja. Selv om bær er ganske greit, så ja. Jeg får se, kan jeg ombestemme meg igjen. Men skal vi se, PP, der ja. Ja, den. Får vi tilbake litt mer surf, så har vi fulgt opp på det. Ok, sånn. Da får vi se om jeg bestemmer meg igjen senere, når vi skal slåss mot Cynthia og Garchomp. Først så har vi to andre Elite 4 medlemmer som vi må slå først. Her har vi Flint, veldig kul med flammer og greier på siden her. Vi er klare hvis vi starter med Gyarados, det gjør vi, vet du. Let's go. Jeg sjalu på afroen hans. En jævlig stor og kul rød afro. Yo, trainer, you had me counting the days on my fingers, waiting for you to come. I heard from Volkner that you did in what you did in Sunnyshore, yeah. You managed to light the fire in that guy's heart again. Ja, det gjorde jeg også. How could you not expect me to look forward to seeing you in battle? Ja, det er kanskje kompis av Volkner. Jeg tror da også Volkner var faren til rivalen vår. Han var i hvert fall en av den sånn... Pokemon-episode jeg så, jeg vet ikke om det var på YouTube eller noe sånt det. Pokemons YouTube-side, hvor de viste en sånn hva må jeg si synspunkt fra rivalens side, da. Men jeg vet ikke. Han starter i hvert fall med Rapidash. De starter med Surf, og vi dukket han av hjelp av Shoutout. Han prøvde seg på en hypnosis av alle moves. Jeg trodde ikke at Rapidash skulle lære hypnosis, men... Det var en bra strategi som han prøvde på, men vennskapet mellom meg og Nagini er, det er sterkere enn fucking vennskapet mellom Voldemort og Nagini, ikke sant? Faktisk. Nei, det er bra at du dukker unna det, Nagini. Var det ikke noe bit kind hvis jeg hadde treffet? Vi skal møte Steelix, det er stål og ground. Jeg tror faktisk vi holder vårt til Nagini, i tilfelle han har Earthquake eller sånt, og jeg begynner kanskje å bytte av til Infernape. Men da tror jeg Earthquake hadde gjort litt vondt, så jeg tror vi kjører på med en surf. Men siden jeg bytter til Steelix nå, så har nok Steelix et move som er supereffektivt. Nei, kanskje noe. Men det spiller ikke noen rolle, for han blir one-shot uansett. Kan han ha noen Rock Tomb, eller Rock Slide, eller Stone Edge eller sånt, men det finner vi aldri ut av. Loppeni, det er en normal type, da må vi ha noen fighting-greier. Skal vi ta Seathur med Close Combat da? Jeg tror vi gjør det. Hvis ikke så kunne vi hatt... Tor til å bruke Brick Break. Men jeg tror faktisk vi kjører på med en close combat her. Vet du hva, vi prøver med Power Punch, skal vi se om...
Det two shots, hvertfall, i tillegg til at den får bedre attack, så vi får two shots da. Og jump kick. Vi er vennskap fort, det såpass bra at da, oi. Da bomber han, og da blir jo loppen i skada, siden high jump kick, hvis du bomber det, så blir du skada. Da, men det suger faen, ass. Drift Blim, det er det Ghost of Flying, tror jeg. Da bytter vi til Thor. Og kjører på med en Thunderbolt. Og det er tydeligvis, det er muligens å ha tre matcher med disse Elite 4 medlemmene. Det er liksom rematch 1, og så er det rematch 2 som står på den nettsiden som jeg kikker på litt sånn mellom her. Det virker sånn. Jeg vet ikke hvorfor vi skal, og siste gangen så er liksom Pokémon, beste Pokémon til Flint her nå er på level 83. Så jeg vet ikke hvorfor vi skal rematche mot disse folka så jævlig mange ganger, men vi får se. Inferno på hvert fall neste, da bytter vi til Ligini og kjører på med en Surf. Jeg tror det er siste Pokémon han så. Eller... Han får en sånn, I can feel your determination, your will of et eller annet. Infernape, ja. Ja, siste Pokémon. Surfer for you! Han er raskere, vet du. Oi, oi, oi. Au. Ikke bli paralysert, det er bra. Det er det som jeg sier, det skal så lite til for at jeg også blir jævlig skadet, skjønner du? Ja, han overlevde, ja. Det var det jeg synes jeg så at det var et bittelite sånt der fuckings... Kanskje han har én HP igjen? Da tror jeg vi dabber nå. Jeg tar bytte til Rocka, bare for å, jeg har ikke lyst til at Nigini skal dabbe, så jeg tar faktisk å bytte her. Han kommer nok til, han burde ikke vite at jeg kommer til å bytte nå. Så jeg håper at han fortsatt kjører på med en Thunder Punch. Flust! Jeg burde selvfølgelig ha visst, eller ja, selvfølgelig. Han bruker, det burde jeg egentlig ha visst at han brukte den. Men jeg kan ikke one-shotte meg selv om jeg bruker en sånn der... Jeg kan ikke one-shotte meg selv om jeg... For jeg har Sturdy. Jeg kommer til å bruke Fighting Move nå. Close Combat muligens. Ja. Men vennskapet mellom meg og The Rock er såpass sterkt, vet du, at vi dukker unna, og vi kjører på med en Earthquake. Boom! Der, der var du, vet du. Jeg glemte helt at han at Full Restore-greiene var en ting som de kunne bruke. Så, ja. Men, vi klarte det. Vi redda også Nigini fra derve. Yep. That's right. Wow! I wasn't expecting this. I wasn't looking down on you, but I didn't think for a second that I'd lose. This is fantastic. You and your Pokémon are inspiring. Yeah, jeg er veldig fornøyd med laget mitt, altså. Det er jeg. Well, burnt right down to cinders. Det var alt han hadde å si, ja. Det er greit, det. Da tror jeg vi skal kjøre på med noe litt kraftigere. Max Potion, kanskje. Vet ikke hvor mye er det jeg gir tilbake, egentlig. It can be used to completely restore the Mac... Åja. Så det er ikke det samme som... Det er ikke det samme som Full Restore, da, fordi det er muligens Max Potion healer ikke status effects, sånn som Paralyze og Poison og sånt nå. Men det er Full Restore. Ja. Alright, så neste trener er en Psychic Dude, så da må vi ha noe Dark Moves, så det tror jeg vi bare har med Nigini. Enten Dark Moves, eller... Så kan vi også bruke... Kanskje vi skal ta Yoda i stedet? Det var sånn... Jeg husker riktig at Ghost Moves var supereffektivt mot... Ghost Moves var supereffektivt mot Psychic. Ja, husker riktig på det. Da tror jeg faktisk... Vi tar sjansen på Yoda, vi. Og da tror jeg vi også gir den der Wise Glass-greiene, for da det booster Special Moves, og... Jeg er ganske sikker på at Shadow Ball og det går under det. Wise Glasses. Jeg skal bare ta og dobbeltsjekke det for sikkerhetsskyld, men jeg tror det stemmer at det boost er, eller at det er special. Det er det, vet du, du ser den sirkelen ved siden av category. Det betyr at det er special, ikke psych eller physical. Hvis jeg forstår riktig da. Jeg tror det stemmer, for sånn som Brick Break og sånt, det er jo physical. At du er faktisk fysisk borti Pokémon, mens Thunderbolt, da er du ikke fysisk borti inn da. Jeg kan da dobbeltsjekke det bare for å se på liksom den der... Brick Breaken eller sånt da. Brick Break her for eksempel, da ser du en sånn der stjerne rød. Og der er det blå rundt sirkel. Ja.
Så jeg tror det stemmer. Hvis jeg tar feil på det, så får du skrive det i kommentarfeltet, men jeg tror jeg ser riktig på det. Og så er også Mr. Mime Fairy, jeg vet ikke om det canceler ut Ghost-greiene, men vi får se. Lucien er i hvert fall neste trener. Vet du hva det er? Jeg regner med at det er en fyr. You timed your arrival well. I've just finished reading a book, you see. Allow me to introduce myself. I am Lucien. I am a user of psychic types. I must say, you've already proven yourself to be outstanding by coming this far. They say I am the toughest of the Elite Four. I'm afraid I will have to go all out against you to live up to that reputation. All right. Han burde vært noen modell på et eller annet, greie. Veldig, veldig på deres år i hvert fall. Jesus Christ, det var... Kanskje han heller burde vært med i noen sånne der... Head & Shoulders-reklame eller noe sånt nå. Head & Shoulders. Gud, altså, nå vet jeg ikke hva de pleier å si i det Head & Shoulders-reklame han da, men... Men Shadow Ball er super effektivt. Det står i hvert fall det under movet, så da skal det stemme. Altså, som sagt, du har mer enn nok tid til å dukke unna en Shadow Ball, da, for den reiser jo i 1 km i timen, holdt jeg på å si, eller veldig sakte i hvert fall. Mistet litt special defense-greier, light screen. Det boostet vel... Spør jeg mot special moves, ja, så det var ikke så mye den Shadow Ballen gjorde, egentlig, men... Vi får se om vi klarer å kille den nå, da, eller om han overlever. Han overlever ikke, veldig nice. Og så hvis vi bruker Brick Break, så ødelegger vi den light screenen, så jeg vurderer faktisk å gjøre det. Bare kaste inn Thor, og så bare få ødelagt den lightscreen med en gang. Giraffe Rig, vent da, det er jo en normal... Ja, så da funker det. Det stemmer det at... Det er ikke bullshit det jeg sa nå, at det faktisk stemmer, at det ødelegger... Ja. Og det var lightscreen av bøkene, tror jeg, så det tar vi faktisk å gjøre. Vi bytter til Thor. Det virker som det ble satt opp ganske bra for seg. Da blir vi kvitt den lightscreenen med en gang. Giraffe Rig var det en fyr som brukte i anime-serien, husker jeg, men... Tydeligvis er ikke Brick Break super effektivt. Litt rart, men da ødelegger vi i hvert fall den der lightscreen-greiene, så det var veldig bra. Trick Room, hva er det det gjør for noe, da? Det reverserte et eller annet, jeg husker ikke helt nøyaktig hva det var for noe, men... Jeg bruker en Thunder, da, for å forhåpentligvis... Jeg tror han stjert liksom stats-greiene mine. Jeg er litt usikker. Åh, selvfølgelig bommer vi! Det holder kanskje med Thunder også. Jeg tror jeg tar opp Thunder. Jeg kan ikke satse på å bomme 2 ganger. Nå får jeg flashback til når jeg spilte Pokémon Stadium, egentlig. Bomma Thunder 3 ganger på rad eller noe sånt nå. Det gjorde vondt. Rett og slett. Ja da, Thunderbolt var nok. Vi fikk en crit da, så jeg tror vi hadde klart det uten en crit-greie, men det vet jeg ikke. Jeg kan ikke svare 100% på det. Medicham. Da må vi ha et flyvemove av noe slag. Tror jeg, fordi vi... For den er psychic. Så der funker jeg ikke psychic moves. Men burde ikke en Shadow Ball? Vet du hva? Jeg vet ikke! Vi har Acrobatics. Nå kanskje... Ja, vi prøver Infernape da, Acrobatics. Jeg har Medicham selv, men jeg er litt usikker på hva som er superaktivt mot den. Vi dukker unna ved hjelp av Shout, vet du, eller ja. Jeg tror det der Trick Room har effekt på hele laget, egentlig, hele battlen. At han stjerner mine stats, holdt jeg på å si. Så jeg tror det her kommer til å gjøre vondt. Ja! Vi hadde 1 HP igjen! Og det var på grunn av shout eller vennskapet vårt, ja. Jesus Christ! Det er bra jobba, Caesar. Bye bye, Medicham. Det vennskapsgreiene har reddet oss mange ganger nå, altså. Det er bra at jeg har et såpass sterkt vennskap med Pokémon mine. Det er som jeg sier, jeg skal så lite til før det blir farlig, altså. Jeg får mange Pokémon til å dabbe før han får overtaket. Nå er det Alakazam mot Alakazam. Får vi se hvordan det her går. Vi er 10 level høyere, så
På papiret så burde vi komme seirende ut, men vi får se. Jeg synes ikke Shadowball gjorde så veldig. Jo da, de gjorde bra skade mot Alakazam. Ba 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 ba. Og så er det Bronze Song. Altså, jeg ville brukt Infernape, men... Now what should I do? Jeg ville brukt Infernape, men Infernape er jo såpass... Og det var jo kul entry. Infernape er jo såpass lavt, håper jeg akkurat nå, at jeg kan ikke ta sjans på å kaste han ut der nå. Så nå må jeg bare bruke Shadow Ball og håpe at det... Jeg kan ikke Bronze Song ha Sturdy, men han overlever i hvert fall en Shadow Ball. Pluss at han spiser det der. Som healer litt, men ikke for mye forhåpentligvis. Ja, det er fortsatt two-shot move. Gyro Ball. Åh, det one-shotter faktisk. Det er ikke super-effektivt igjen, men det one-shotter. Jesus Christ. Ok, Infernape. Du er raskere enn en Bronze Song, ikke sant? Du er raskere enn Bronze Song, håper jeg. Det er du. Det er bra. Bra jobba. Dævende Gyro Ball-greiene gjorde vondt. Jesus. Alright, det var Lucien. I see. You getting past the three before me was no fluke. Your power is real. Yes, it was. Congratulations, you've now beaten the Elite Four. However, that doesn't mean you're done with the Pokemon League. There remains the champion. I should warn you, the champion is far stronger than the Elite Four. Now go on, step through the doorway to your final battle. Ok, så her skal vi definitivt heale. Vi bruker et par full restores, jeg tror. Det er nå det skjer. Nå skal vi slåss mot fuckings Cynthia. Hun er ikke til å kødde med, altså. Hun er vanskelig. Definitivt. Ok, og så bruker vi en revive. Vi har max revives også, men det får du ikke kjøpt, så jeg gidder ikke å bruke det. Det vil jeg spare til en spesiell anledning hvis det skjer. Her tror jeg faktisk jeg skal save før jeg slåss mot hun også. Vi ser hvilke Pokémon der hun starter med da. Hun starter tydeligvis med en Spirit Tomb. Den er både Ghost og Dark. Og da er jeg litt usikker på hva som er super effektivt mot den, men... skal vi se. Er det noe som trenger å fylles opp litt her? Det er ganske bra med det. Surfa. Nei. Jeg tror vi fortsatt har ganske bra med moves igjen. Flamethrower, det er greit å sjekke. Kan ta en på den da. Skal vi se. Jeg er litt usikker på som sagt, hva som er fucking super effektivt mot Spirit Tomb. Det er jeg veldig usikker på når det både er Ghost og Dark. Så det er Fairy-type moves som tydeligvis er super effektivt mot den da, men altså, jeg har ikke noen Fairy-type moves, tror jeg. Ja, det var det fart da. Jeg er ganske sikker på at ikke jeg har det. Så da er jeg litt usikker på hva vi skal satse på. Egentlig. Prøver jeg å tenke litt her. Muligens The Rock da. At vi kjører på med et par Earthquakes eller et eller annet. Jeg vet ikke hvilke moves han har, men vi kan sette opp en Stealth Rock da, det er jo, vet du hva, vi starter med Rock, og så ser vi. Så tar vi Saver, hvis den planen jeg bruker nå går rett i dass, så får vi se hva vi gjør. Da er vi på Cynthia. Man, jeg må snyte meg, så for nå begynte jeg å nyse veldig av en eller annen grunn. Jeg kommer straks tilbake. Ok, da er vi tilbake igjen, vet du, folkens. Det har blitt mange avbrytelser. På denne dagen som jeg har tatt opp nå, men det får bare være. Nå har jeg fått snyte meg litt, det er plutselig noe jækla når jeg hadde en liten nyseperiode. Men jeg tok og lærte
fuckings Yoda Dazzling Gleam med et Fairy-type move, for tydeligvis så var det nesten det eneste som Fairy-type moves var super effektivt mot den Spirit Tomben som er første vi starter med, mot. Men jeg vil gjerne få satt opp en Stealth Rock først, så jeg kommer til å gjøre det med fuckings Golem først, The Rock. Her har vi den klassiske musikken, vet du. Have you been keeping well? Thank you for Mount Coronet. I'm truly grateful. Together, you and your Pokemon overcame all the challenges you faced, however difficult. It means that you've triumphed over any personal weakness too. The power you learned, I can feel it emanating from you. But that's enough talk. Let's get on with why you're here. As the Pokemon League champion, I accept your challenge. Jeg digger den sangen der, ass. Da det kamp mot Pokemon League champion Cynthia. Som starter med en Spiritomb. Nå vi, vet du. Nå vi mot fuckings Elite 4. Da vi på slutten her. Pressure. Da prøver vi å sette opp en Stealth Rock først. Skal vi se hvordan det går. Vi tar i bruk Quick Claw. Veldig bra. Stealth Rock satt opp. Veldig bra. Dark Pulse. Jesus. Det gjør vondt. Vi takler to av de. Jeg prøver å gjøre litt skade før vi går ut her med en Earthquake. Tror vi gjør det. Jeg vet ikke om Dazzling Gleam kommer til å one-shotte, men... hadde også et bær. Citrusbær eller sånt nå. Ja. Shadow Ball. Vi har 3 HP igjen. Klarer du å kjøre på... Da kommer vi ikke til one-shot med Earthquake nå, men vi får kjøre på med en T-en og bli liksom The Rock offra litt her, for det... Jeg ville bare passe på at jeg i hvert fall fikk opp den der Stealth Rocken, og jeg ville ikke bytte til Yoda nå. Derfor Shadow Ball jo super effektivt mot Yoda også, men der gikk The Rock ned. Vi fikk i hvert fall satt opp en Stealth Rock, det var veldig viktig. Forhåpentligvis hjelper det vårt ganske greit at vi fikk satt opp den i hvert fall, og nå kommer vi ut til å bruke Full Restore. Så får vi se hvor mye damage Gas Dazzling Gleam gjør. Jeg håper at det i hvert fall turshotter. Det burde i hvert fall gjøre, det var ikke som var ganske mye damage, 80 damage eller noe sånt nå. Vi får se. Det var veldig pent i hvert fall. Ja da, det turshotter. Nå får vi kanskje, nå bruker vi kanskje opp alle Full Restore-ene sine nå. Det gjør raskere. Oi, jeg bruker Sucker Punch og Daven. Og det gjør at du angriper først. Du brukte ikke flere... Jeg regner med at du har flere Full Restore, så at du ikke brukte opp alle nå. Men kanskje du er såpass smart at du ikke bruker opp alle, for du kunne ha gjort det i den situasjonen der. Ok, det var Spirit Tomb. Kommer Rose Raid. Da kjører vi på med Caesar. Nå er det... Begge to har mistet en Pokémon der. Jo, da, det var nesten. Det var ikke langt unna, hvertfall. Der kom Stealth Rocken inn i bildet, vet du. Det ganske mye damage den gjør, faktisk. Satt vi på at vi one-shotter her. Det gjør vi. Veldig nice. Bra jobba, team. Gastrodon, det var det jeg tenkte på, for nå trenger vi Yoda. Jeg håper vi raskere. Jeg håper virkelig vi raskere nå, for nå tar jeg sjans på å ikke bruke Full Restore eller Max Potion nå. Men jeg tror kanskje at du har noe moves som... Vet du hva, jeg tror ikke vi skal ta sjans på at vi angriper først. Jeg tror vi faktisk skal ta og bruke Full Restore. Og så satser vi på at vi overlever 2 angrep fra hennes Gastrodon. Satser på det. Doktun, ja, det burde gå greit. Men det lowerer speeden vår litt, da. Men for, oi, hva, ok, hva? Får tilbake, ja, det er citrus, det er leftovers, ja, ok. Grass Knot. Vi fortsatt raskere. Og vi one-shotter, veldig bra. Da fikk vi litt mer liv på det der critical hit. Jeg vet ikke om vi trengte dem for å one-shotte, men...
Det er helt greit. Det er for bra at vi fikk fått opp livet til fuckings Yoda. Jeg lurer på om vi skal satse på å prøve å få til en Grassnott til. Det skal være supereffektivt mot Milotic også. Men Milotic er sikkert raskere. Det er han ikke. Å, vi gjør bra skade på Milotic. Her kommer en Miracolt. Det er et veldig sterkt move, tror jeg, ja. Men nå... Å, den ble burna! Burna? What? Flame Orb? What? Ok, jeg vet ikke helt hva som skjedde der, men... vi kjører på med Thor, hvertfall. Jeg vet ikke om vi er raskere ble burna, ass. Kommer ut til mye full restore, jeg tror det. Det gjør du. Jeg vet ikke om vi kan one-shot med Thunderbolt, men det finner vi ut av nå. Jeg burde kanskje kjøre på med en Thunder i stedet, men jeg er så redd for å bombe den Thunderen at jeg tør ikke. Det er i hvert fall 2-hit. Hvor mindre du har et bær nå. Du ble burnet. Det var Flame Orb. Er det hun som er på Flame Orb, eller hva faen skjer? Det er ikke bra å ha det i det held-itemet hvis du har det, vel? Det er jo dævlig i hvert fall. Hvorfor i helse ikke Flame Orb? Hvem er det som har det? Er det hun? Du ble i hvert fall burnet to ganger på rad, i hvert fall. Vet du hva? Jeg vet ikke. Marlottic er damn, det er det viktigste. Lucario. Det er både en fighting og steel, så jeg tror vi er nødt til å kjøre på med noen flamme-moves. Faktisk. Jeg tror ikke det er noe annet. Altså, vi kunne ha brukt Earthquake også, muligens. Det er en plan B i så fall, hvis ikke vi klarer å drepe den med en flamethrower. Da har du to Pokémon igjen. Det er Lucario og Garchomp. Power-up punch er supereffektivt også. Skal jeg ta Close Combat da? Vet du hva? Vi kjører på med det. Vi er også raskere. Og det one-shotter, det var det jeg håpet på. Jeg tror ikke at Flamethrower hadde one-shotta. Det er derfor jeg tok sjansen på å bruke Close Combat. Og det funket. Veldig bra. Da har vi bare Garchomp igjen. Da tar vi Garchomp mot Garchomp. Altså hvis ikke Garchomp klarer det, så har vi et par andre planer, men... Jeg håper at vår Garchomp klarer å komme seirende ut av det, selv om ikke vi har Outrage. I can't remember the last time I was put in a corner like this. Åh, det var en kul ballcapsule-greie. Ok, da kjører vi på med en Dragon Claw. Skal vi se, hun er ikke raskere. Jeg trodde faktisk hun var raskere. Og vi one-shotter. Da er det helt greit. Da vant vi. Med ganske bra margin. Vi hadde critical hit da, jeg vet ikke om vi var nødt til å ha det for å vinne, men vi klarte det. Det er det viktigste. Og med det, folkens, så slo vi champion. Just a few minutes ago, you were the most powerful challenger, and just now you became the most powerful of all trainers. You are now the newest, our newest champion. Veldig nice. 13,000, over 13,000 som belønning. That was excellent, truly an outstanding battle. You gave the support your Pokemon needed to maximize their power, and you guided them with certainty to secure victory. You have both passion and calculating coolness. Together, you and your Pokemon can overcome any challenge that may come your way. Those are the impressions I got from our battle. I'm glad I got to take the part in the crowning of Sinnoh's new champion. Now then, step onto the lift. Og nå har musikken kuttet helt ut, for der er veldig... Da hører vi alt som skjer i det rommet der nå, av heisen og... Jeg vet ikke hvorfor de kutter ut musikken her, det er vel for å gjøre litt sånn... Ja, jeg vet ikke. Legge til en sånn litt sånn... For her inne kommer musikken, vet du. Og så stopper vi med å prate med Rowan, tror jeg. Rowan og Dawn. Det er Cynthia som kommer opp hvertfall. The room ahead is the Hall of Fame. Ba, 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 ba. Der har vi Rowan nøtte. Tom, your last battle was splendid. Oh, hello, Professor Rowan. A child I enlisted for my Pokédex project has come this far. It's only natural that I come and witness their crowning achievement.
Tom, I shouldn't call you a child anymore. You've grown into a real champion. What? Professor, you still enjoy the enthusiasm kids bring to your research, don't you? Step this way, please, Tom. Professor Rowan, I need you over here as well. All right. It's been a long while since I last entered this room. If the last time you were here was when I became champion, then yes, that would be quite a long time ago. Tom, welcome to the Hall of Fame. Your names will be recorded for posterity here. What you are leaving are the memories of your adventures so far. It's time to record your names, you and your Pokémon. Remember, your Pokémon are partners that grew with you through many challenging battles. This machine will make a permanent record of your achievement. Alright. Må slappe i den der fæle lyden når Pokémon ble puttet oppi der, for det veldig våte på Pokémon-senteret i hvert fall. Welcome to the Hall of Fame! Congratulations, The Rock! Level 70! Mye applaus til alle sammen, ja. Jo da, veldig bra. Jeg var veldig fornøyd med teamet mitt. Thor, veldig bra. Caesar. Nigini. Og sist, men ikke minst, Drasil. Veldig bra. Veldig fornøyd med teamet mitt i det spillet her, definitivt. Og vi avslutter med vårt winter attire, holdt jeg på å si. Der ser du, vet du, der ser ID-nummeret mitt og tiden. Altså, det hadde ikke tatt 80 timer å fullføre det spillet her. For mange andre sikkert. Kan jeg ta bilde av det? Jeg vet det. Tok et bilde. Altså, som sagt, du trenger ikke 80 timer for å fullføre det, men jeg grindet og gjorde masse andre greier før jeg valgte å fullføre spillet også. Så jeg brukte 80 timer av Pokémon Brilliant Diamond. Vi spilte en sånn der credits. Å, det er cutscene også. Jeg ser de sykler og går, ja, og der kommer rulleteksten. Yes, folkens, det var da Pokémon Brilliant Diamond. Det er en del postgame-greier av det spillet her som jeg vurderer å lage video på, så det blir nok noen bonusvideoer. Jeg lover ikke noe, men det er veldig... Det kan hende at det blir det. Og nå tror jeg i hvert fall at jeg får unlocka... Nå tror jeg i hvert fall at jeg får unlocka fuckings National Dexen. Og det er det jeg har gledet meg litt til, så at jeg kan fange Pokémon fra tidligere generasjoner og sånt nå også. Og vet du hvor mange deler det her ble, for nå har jeg tatt opp, jeg har bare redigert noe av det jeg har tatt opp av det her så langt. Men det var veldig moro at jeg fikk et full playthrough av det her i hvert fall. Vi slo Elite 4, vi slo Cynthia. Ja. Fylte opp Pokédexen. Nei, jo, Pokédexen en god del også. Jeg vet ikke om vi, jeg tror ikke vi fikk alle før jeg tok Elite 4 og Champion her sånt, men ja. Som sagt, tusen takk for at dere har sett på. Jeg har ikke begynt å laste opp det her. Når jeg tar opp det her nå, så jeg vet ikke hvordan responsen har vært på det, men det her er et spill. Remaken av et spill som jeg har tenkt lenge på at jeg må ha på kanalen, hvertfall. Så det var ikke, når den remaken her kom ut og jeg kjøpte det, så var jeg sånn, det her er jeg nødt til å lage serie på, for jeg vokste opp med Pokémon Diamond / Pearl. Jeg kjøpte Pokémon Pearl på en ferie, husker jeg, når jeg dro med foreldrene mine på tur et eller annet sted, så kjøpte jeg Pokémon Pearl på den ferien. Jeg tror også jeg kjøpte meg Super Mario 64 til DS. Kjøpte jeg meg det og Pokémon Pearl. Det var på en Danmarkstur. Det var en Danmarkstur jeg kjøpte meg Pokémon Pearl. Og spilte det ganske mye på DS-en min da. Jeg kjøpte meg faktisk Super Mario 64 til DS. Det kjøpte jeg meg før jeg faktisk fikk meg en DS. Faktisk. Såpass gira var jeg på DS da, at jeg skaffet meg et spill før jeg hadde konsolen. Men jeg husker jeg spilte mye Pearl, jeg spilte mye Diamond. Jeg fikk låne DS'en og spillet av Atle, kompis som har vært med på kanalen tidligere. Jeg fikk låne DS'en hans og fikk ført over Pokémon, så at jeg fikk fylt opp hele Pokédexen på Pokémon Pearl. Og det var snakk om, jeg vet ikke hvor mange Pokémon det var, ja, det var 600, det var kanskje 400 eller noe. Det gikk jeg gjennom for å få tak i alle Pokémonene der. Det var ganske ekstremt. Men og mens jeg bablet nå, så, nei, ok, vi hadde ikke, jeg trodde vi hadde sett gjennom hele rulleteksten her nå. Jeg tenker hvis det er noe på slutten, så vil jeg gjerne få med det.
Jeg skal se hva annet kan jeg bable om mens det holder på her. Jeg vet ikke om den sangen der copyrightet heller. Det fullt mulig, men det får bare være. Men som sagt, veldig bra at jeg fikk et full play fra det spillet her. Det tok tid. Jeg har spilt det mye på fritiden også. Grindet ganske mye. Jeg hadde kanskje ikke tenkt å grinde så mye som jeg gjorde. Men jeg var litt sånn, vet du hva, jeg vil egentlig bare klare det. Og det er ikke mye som skal til for at jeg hadde feilet heller. Jeg mistet jo 3-4 Pokémon. Nei, 3, kanskje bare 2-3 stykker. Mot sin tida. Så som sagt, skal ikke mye til. Selv om jeg var mye veldig høyt levelet, så var det mange moves som hun brukte som gjør en veldig stor skade på Pokémon mine. Så, og som sagt nå, det virker som at vi kan ha 2 rematcher mot alle Elite 4 medlemmene og sånt. Og første siste. Level 88 er guardshoppen hennes til Cynthia på den andre rematchen. Det er liksom det høyeste levelet Pokémon som er i Pokémon-ligaen, så det er ganske ekstremt. Men vi får se når vi skal gjøre det, og om jeg i det hele tatt gjør det på opptak. I hvert fall så fikk jeg fullført Elite 4 nå, og Cynthia, og så det her er liksom, jeg kan nok kalle det en del her for slutten, og så får vi se som sagt om det blir noen bonusvideoer, eller om kanskje jeg bare spiller det på fritida, og det er fullt mulig at jeg gjør det. Jeg har i hvert fall lyst til å få tradet litt mer med Matle og greier, og få skaffet litt mer Pokémon som jeg mangler. Og vi har jo ikke fanget disse legendariske som dere ser her, Mesprit og Axew og det greiene der. Nei, Axew. Uxie, eller noe sånt nå. Mesprit, Axew og Mesprit. Ja, noe sånt nå. Da ser det ut som at slutten på rulleteksten kommer her nå. Nå sykler vi inn i natten, nå til jeg må si. Vi kommer hjem til mamma, vet du. Med klær som ikke vi egentlig har. Det er originalklærne, men det er ikke de vi bruker. Uansett, vi stikker hjem for å ta oss en velfortjent lur etter en veldig lang reise. Nå kommer sikkert The End eller noe sånt der, og det gjør det, vet du. Da avslutter vi her, folkens. Tusen takk for at dere har sett på Pokémon Brilliant Diamond-serien min. Legg en like, som sagt, og abonner og hele pakka, så prates vi i neste video / livestream. Igjen, tusen takk for at dere så på. Ha det bra.